Ola, 2-0 i parken. Det har vel vært en godkjent lørdag eftermiddag? Ja, en fantastisk opplevelse og utrolig moro. Laget var på topp i dag og jobbet hardt og leverte en sterk prestasjon, så vi er meget fornøyde. Hvis du skulle beskrive det, hvordan kan det være alt lykkes så godt i dag for holdet? Vi er på hvert eneste minutt. Vi lar det ikke få tid. Jeg synes presset vårt er bra i dag. Vi også skaper mye farligheter. Selvfølgelig vi kan skape enda mer avslutninger og sånn, men vi jobber fantastisk hardt, og det er fortjent at vi vinner her i dag. Og ditt eget mål, hvis du skal prøve å tale oss igjennom det, hva går det igjennom hodet også når du vender inn i feltet på den måten? Nei, jeg ser at jeg har en litt hard vinkel først, så da må jeg skaffe meg en bedre vinkel. Så det var godt å sende ham bort på vendingen og sende keeperen feil vei på avslutningen, så det var et godt mål. Og det har vært en sesongstart hvor det har vært litt opp og ned, og du er kommet inn litt senere enn mange av de andre. Hva kan sånn en seier være med til å gi frem mot resten av kampene i efteråret? Ja, altså, vi viser jo i dag at vi hører til i toppen av Superligaen, så vi må bygge videre på dette, og vi har holdet til å være helt der oppe i Superligaen. Så vi må bare fortsette med det her. Vi beviser i dag at vi er å regne med, så vi må prestere sånn hver eneste kamp. Og du sa til vår fotograf innen kamp, spurte ham hvor du skulle løpe hen når du scoret. Du var sikker på at du ville score i dag? Ja, jeg hadde en god følelse, så jeg måtte vite hvor han plasserte seg både i første og andre omgang.